alle sammen. Jeg har hørt at du skal komme til Superrally I Lincoln I England I 2015. Det skal bli mat og musik, og at Katwiza skal kjøpe alle sammen et drikk. Vi håper vi ses snart. Ha det bra! She just said, come to the Superrally 2015. It'll be great.